Gründerkanalen, episode 231, som kalt «Her starter alle endringer». Hvorfor? Jo, jeg har så mange utrolige spørsmål som kommer opp, og de kommer opp igjen og igjen og igjen, og det for spørsmålet, hvor starter jeg henne? Hvis jeg skal starte en egen bedrift, hvor starter jeg henne? Og det handler egentlig om hvor det starter alle endringer. Altså alle endringer, om det en business, eller om du skal gifte deg, om du vil tjene mer penger, du vil gå ned i vekt, om du vil ha et bedre forhold, spiller absolutt ingen rolle. Jeg har gått utrolig gjennom mange endringer, og nå liker jeg jo endringer. Jeg har før vært redd, men nå setter jeg pris på det, for det jo det som vekst, ikke sant? Men om du vil ha endring i jobben din, eller sjef, eller unge, eller med deg selv, så hvor du starter henne, du starter med å ta en beslutning. Altså, hvis man driver og, på engelsk heter det dabble, surrer rundt og tenker, og ønsker, håper og drømmer, altså, det blir ikke noe ta det, ikke sant? Så jeg sier at alle de store tingene som har skjedd i livet mitt, å bli gründer, eller da vi skulle få Helena, bestemte oss for å bli gravid, da vi bestemte oss for hvordan flyttet vi til Frankrike, hvordan flyttet vi til USA, hvordan bestemte vi oss for å starte en business. Altså, alt handler om å ta en beslutning. At man sier, jeg lei dette jeg har, eller jeg vil ha noe bedre. Jeg beslutter at jeg skal gjøre det, for de fleste sier bare, jeg drømmer, og jeg skulle ønske. Men uten at man får den beslutningen som bare sier, jeg skal. Jeg vil bare, hvis man hele tiden går der uten den beslutningen og sier bare, jeg skal, eller, for det en veldig sånn, det jeg kan høre med en gang om noen har tatt den beslutningen for, så jeg bruker ord som jeg skal prøve, eller jeg vet ikke, så har man egentlig ikke tatt beslutningen, og da feiler man. Jeg hadde da en nødplan, jeg må innrømme det. Jeg bruker å si til kundene, ikke ha noen nødplan, bare gå for plan A. Men jeg sa til meg selv at jeg skulle gi meg selv 2 år, hvis ikke skal jeg gå tilbake til min vanlige jobb. Og helt ærlig, jeg tok ikke action før etter 2 år. Det var da først jeg tok beslutningen, jeg bare, oh my god, nå har jeg surret i 2 år, dette lei ut av, nå skal jeg gjøre jobben, og så først jeg hoppet. Og hvor starter du da? Du starter med å finne, ok, hva det du skal jobbe med, ikke sant? Og for meg så handler det jo da om at dette var et trikk som jeg lærte ut av Marie Folio, som var coachen min. Hun sa det at når jeg ikke visste hva jeg skulle ha kurs i, eller hva jeg skulle selge, jeg vil bare starte for meg selv, jeg vil tjene penger, jeg vil ha frihet, jeg vil bestemme over min egen tid, jeg vil aldri gå tilbake til jobben min. Det var det jeg sa, ikke sant? Og så sa jeg bare, hvor passion din? Hva det du liker? Og så sa hva det slags bøker du, hvis du går inn på Barnes & Noble, så en bokhandel i USA, som jeg for øvrig elsker. Hvis du går inn der, hvilken seksjoner du går til? Altså, det utrolig mange seksjoner, men jeg vet hvilken seksjon jeg går til med en gang, og det var self-help. Jeg elsker coaching, jeg elsker vekst, og det var da jeg fant ut, vet du hva, jeg skal da begynne å hjelpe andre. Og så det jo det at, ok, du må jo ha litt erfaring, men du trenger ikke være en ekspert. Jeg startet når jeg begynte å få min første kunde, så startet jeg mens jeg tok coachingutdannelsen. Og jeg var ærlig på det, jeg under utdannelse, men jeg vil gjerne ha kunder. Ikke sant? Så du trenger ikke å være ferdigutdannet. Du trenger ikke være ferdigutdannet fotograf, du trenger ikke være ferdigutdannet hundetrener, du trenger ikke en utdannelse i det hele tatt i disse dager. Altså, jeg elsker jo folk som har erfaring, det jo de jeg lærer mest ut av. For eksempel når jeg tar kurs på barneoppdragelse, så går jeg ikke etter pedagoger eller sosionomer eller sånn. Jeg går etter folk som har gjort det selv, og for meg ikke utdannelsen deres viktig, for meg erfaringer, og at de deler deres transformasjon, og det de hjelper andre med. Så start der med å finne ut av, ok, hva det du elsker? Det strikking? Det synging? Det rydding? Det barneoppdragelse? Det godt ekteskap? Det blomster? Det urter? Altså, du kan lære andre det du har en passion for, og jeg tror at noen av oss tar det som en selvfølge. For eksempel, jeg trodde alle elsker endringer. Altså, da jeg begynte som coach, så tenker jeg det at alle må like å vokse. Men så på mannen min, han ikke så glad i det. Han vil egentlig at ting skal være sånn som det bruker å være. Mens jeg derimot, jeg higer etter endringer.
Men jeg ville ha endringer på, altså jeg er ikke glad i overraskelser, men jeg er glad i å skape endringer selv. Så tenk på det at, ok, hva er det slags passion du har? Deretter så må du bare vite, ok, hva er de neste 3 stegene mot å komme dit? Og ta så mye action som mulig, ikke sant? Når du har funnet din passion, så må du bare, ok, hva er det de 3 første actionene jeg må ta? For mange driver og planlegger en evighet, og det er ikke noe lurt, for å si det sånn. Altså, det å bare hoppe i det og lære i prosessen hopp før du er klar. Og begynne å hoppe på Instagram Story, hopp på en Facebook Live, hopp med å lage en e-mail. Start og lær i prosessen. Og jeg tror vel derfor mange blir så stuck. Det er det at de er redd for å ta beslutninger, for å ta feil beslutninger. Men hør her. Du får aldri vite hva som er riktige beslutninger, og hva som er feil beslutninger. Og en av mentorene mine delte meg det at når han jobber for Amazon, som er en av de verdens største selskaper, så har de bare 40% av kunnskapen før de tar en beslutning og bare hopper opp i det. Så når jeg fikk vite det for mange år siden, han delte det med meg. Når Brennan delte det med meg, så begynte jeg å ta raske beslutninger på alt. Så jeg begynte å øve meg for eksempel på en meny. Hvor fort kan jeg bestemme meg på hva jeg skal spise? Hvor fort kan jeg? Jeg begynte å ta beslutninger, lære meg å ta raske beslutninger, og bare feile i prosessen. Og det å ha hele tiden den attituden at en tabbe, en generaltabbe, en mistake, en fuck-up, altså bare en riktig hver eneste dag, så jeg nærmere målet. Og jeg tror det er det som gjør det at jeg fikk sånn jeg endelig kom ut av den der 2-årsprosessen hvor jeg søren meg bare gikk rundt og hadde møter og ante ikke hva jeg drev på med, og prøvde å lære det selv. Så når jeg gikk rundt og surret, når jeg endelig kom ut av det, så lærte jeg meg å ta beslutninger raskt, uten all kunnskapen, men heller lære av prosessen, sånn at jeg kunne da få progresjon. For man lærer veldig mye ut av å gjøre feil. Og du får jo aldri, altså, hva vet man? Altså, man får jo aldri vite, hei, skal jeg gifte meg, eller skal jeg ikke gifte meg? Du vet jo ikke om det er noe verre, altså selv om man kanskje blir skilt, så vet man ikke om det var noe verre rundt hjørnet. Man får aldri vite det. Det er ikke som den filmen Sliding Doors med Gwyneth Paltrow, hvor hun faktisk får vite, hvor du ser livet hennes hvis hun gikk den ene inn døra på det ene tidspunktet og 1 minutt etterpå. Man får aldri vite det. Så jeg tenker jo det at den beslutningen du tar den riktige beslutningen, og du får aldri nok kunnskap om det. Så slutt å tenke, ta raske beslutninger og lær i prosessen. Og så er en av de tingene som jeg skulle ønske jeg begynte med mye tidligere. Det å måle min egen progresjon. Altså det tok lang tid før jeg begynte å måle noen ting som helst. Det å sette seg mål for eksempel, og sette seg tydelige mål om at her er det jeg skal, i hvert fall der jeg tror jeg skal, selv om ikke jeg vet hvor jeg ender, så er det det at du ser at du har progresjon. For eksempel når jeg har en workshop, så setter jeg meg et mål kanskje av 500 påmeldte, men om jeg får 500 påmeldte, spiller jo ingen rolle, men da har jeg et mål å komme inn og jobbe med og si, ok, hva skal jeg til for å klare det? Hva skal til? Og hvilken action må jeg ta for å nå det? Og av og til så får jeg 500, av og til får jeg 4000, altså det kommer helt an på hvor mye interesse det er for. For eksempel hvis jeg skal lage et kurs om Instagram, ikke sant? Eller ha en workshop på Instagram, så er det mange flere som melder seg på enn for eksempel om jeg har med online-kurs. For det er færre som er interessert i det. Ikke sant? Så jeg bare tar fingeren opp, og så måler jeg så godt, og så begynner jeg heller å måle mot min egen progresjon etterpå. For eksempel når jeg setter meg mål om hvor mange skal lytte til denne podcasten, ikke sant? Jeg bare tok et tall, og begynte å måle det, og så får jeg heller forbedre og spørre, ok, hvordan kan jeg bli bedre? Hvordan kan jeg bli bedre? Hvordan kan jeg bli bedre? Uten å tenke, Gud, jeg suger. For du skal suge i starten. En annen ting når du starter opp, som jeg ville også gjort, og som det tok meg 2 år før jeg skjønte, det er dette når du starter for deg selv, så må du ta 100% ansvar. Du kan ikke skylde på Nav, du kan ikke skylde på sjefen, det er i så fall deg. Du kan ikke skylde på coachen, du kan ikke skylde på markedet, du kan ikke skylde på algoritmen, det er deg. Uansett, det er det som er så fantastisk, men når du tar den beslutningen og starter for deg selv, så må du ta 100% ansvar for handlingene dine. Og mange som sier, men du Gry, omstendighetene mine er annerledes. Jeg har ikke en mann som støtter meg. Du kan ikke forvente at noen skal ha den
den lidenskapen, den passion for dine drømmer som du har. Så det at noen skal støtte deg, kan ikke du forvente. Så jeg er helt ærlig, min mann. Henrik jobber jo i lag med meg nå, men i starten så hoppet han ved endelig at det her skulle gå over snart. Ok, hun tok den der coachingutdannelsen, skulle få seg noen kunder. Nå har hun ikke fått noen kunder, og ikke bidrar til økonomien, og jeg håper nå bare blir ferdig med det her snart. Og jeg tenkte bare sånn, men det er for at jeg har 2 unger, mentoren min har ikke barn, ingen av mentorene mine har hatt barn, ikke sant? Så jeg brukte det som unnskyldning. De har ikke 2 unger som blir syke hele tiden, det hadde jeg. Ikke sant? Men det spiller ingen rolle. Du kan ikke gjøre noe med omstendighetene. Det du kan gjøre derimot, men jeg skjønte det at jeg måtte ta ansvar for mine egne tanker rundt de omstendighetene. Sånn som nå når jeg møter utfordringer, så ser jeg ikke på det som utfordringer, i hvert fall ikke problemer. Jeg ser bare, hvordan kan jeg få dette til å faktisk bli en mulighet? Og når du ser på det, hva skal jeg lære? Og jeg vet at alle nedturene i livet mitt har gitt meg noen verdier og noen læringer jeg aldri ville vært foruten. Så hver gang jeg kommer i omstendigheter som ikke jeg kan kontrollere, så vet jeg at det kan ikke jeg kontrollere. Så spør jeg bare, hva skal jeg lære? Hva skal jeg lære? For når du har det tankesettet, hva skal jeg lære? Eller at dette er på en eller annen mystisk måte bra for meg, så kontrollerer du de tankene der, så får du nye følelser. Og de følelsene i stedet for, Gud, det her går aldri, det er så tungt, og hvorfor skjer det alltid meg? De følelsene gjør at du får dårlig eller lav energi. Og da de actions som kommer til, du får et helt annet resultat. Og hvis du hørte på forrige podcast, jeg snakket om dette med spiritualitet inn i markedsføringen, så er det så absolutt inn i de action du tar. Altså, hvordan du føler deg, både i hjertet ditt og i hodet ditt, har alt med hvordan du tar action da. Tenk på det, om du tenker bare, jeg er midt i en nedtur, og jeg lærer pinadø mye, og likevel så skal jeg gjøre jobben min, for jeg har lyst til å gjøre en forskjell. Tror du at du tar bedre action og bare, nei, hvorfor skjedde det meg nå, og så må jeg jobbe, og dette er vanskelig. Det er 2 forskjellige ting. Så det å ta 100% ansvarlig for de resultatene du skaper, fordi at vi alle møter motstand, mye motstand, og hvem du blir i prosessen, er jo det du får resultater av. Og når du tar 100% ansvarlighet for det, da skjer det noe. Det bare skjer noe fantastisk. Hadde jeg lært dette før jeg startet, så tror jeg spart meg et par år. Så mål progresjonen din mot deg selv da. I begynnelsen så sammenligner jeg meg med alle mentorene mine. Og hun gjorde det fortere enn meg. Og den dagen i dag, jeg har holdt på i 10 år, og jeg har kunder som flyr forbi meg i både omsetning og ansatte, og jeg bare... Gry, dette er din reise. Du sammenligner deg med selv. Du har ikke samme mål som dem. Du har ikke samme familiesituasjon. Du har ikke samme verdier som dem. Det er ikke sikkert du skal gå der. Så slutt å se det, den framsida der, du ser på scener på Instagram eller på Facebook, eller hvor fint og flott de har sitt å stri med. Og jeg kjenner bare alt for mange som tror det at penger er det meste. Jeg bare, nei, det er ikke det. Du vet det at det er ikke det hvor mye penger man tjener. Skulle jeg gjerne hatt mer penger? Absolutely. Det kunne jeg gjort veldig mye mer for veldig mange. Men, ikke meg selv, ikke sant? Du skjønner det. Så det å hele tiden være happy med der du er, og nyte prosessen der du er, samtidig som du er inspirert av fremtiden, og måle din egen progresjon, ikke alle andres, absolutely necessary. Altså, det er bare, ja. En annen ting, det å ha en accountability partner. Sånn som nå når jeg holder på å bygge business i USA, jeg møter ukentlig med coachen min. Jeg sender inn målene mine for hver eneste uke. Jeg går igjen, jeg sender inn hvor langt jeg er kommet. Jeg sender også inn hva var det som gjorde at jeg ikke nådde målene. Må de justeres? Jeg setter kryss av det som jeg har gjort. Og jeg sa at bare utsettes eller kanselleres eller gjøres neste uke. Jeg har en accountability partner alltid på det jeg gjør når jeg skal ha progresjon. Og jeg vil si det å få hjelp av noen sparer år. Altså, jeg skulle ønske at jeg skjønte det der med, jeg tok jo kurs i coaching. Jeg hadde leadership, jeg hadde coaching, jeg følte bare få nok kunnskap, så skal jeg sikkert få selvtillit til å selge. Nei, lær deg salg med en eneste gang, og investere i noen som har gjort det før deg. Jeg skulle
hadde jeg gjort noe annet, nå trengte jeg de 2 årene å gå på ræva. Jeg bare trengte de. Men skulle jeg ha gjort det annerledes, så skulle jeg investert lang tid før jeg var klar. Jeg ventet til jeg ikke hadde noe valg, men når jeg først da fikk en mastermind, hvor jeg gikk inn da, og en mastermind bare... hvis du ikke vet hva en mastermind så kom på møte med meg, grysynding.no/mastermind, skal jeg dele med deg hva det men for oss gründere så handler det om å få et nettverk ut av andre som i samme situasjon, som du kan dele denne prosessen med, for det utfordrende å være gründer, det utfordrende å være mamma, og da liker du å snakke med andre mammaer. I hvert fall gjør jeg det. Så jeg liker, og der jeg møter utfordringer, så det å ha kollegaer å snakke med, bare helt wow. Men det å være en mastermind hvor du kan lære ut av noen andre som har gjort det før deg, bare gull. For du kan bare ta så mange kurs der ute, og ikke ha 1-til-1, spør du meg. For du kommer i en situasjon hvor du vil gå dypere og få noen til å hjelpe deg med visjonen din, og bryte ting ned sånn at du får. Så invester i deg selv lenge før du klar. Og en annen ting som jeg ville også gjort hvis jeg hadde startet på nytt igjen, det var å ha en SOP og forvente at det skulle være utfordrende. Jamie Kern var en som jeg hørte som startet It Cosmetics, og hun sa det, hun fikk nei i 10 år, og i starten så hadde hun ikke en strategi på hva hun skulle gjøre, så hun gikk ned i kjelleren hver eneste gang når det ble vanskelig. Men det skal være vanskelig. Du vil møte vanskeligheter i din vanlige jobb, du vil møte vanskeligheter når du i et forhold, alt som har betydning vil du møte utfordringer i. Det vil du. Så forvente og lag deg en standard operation procedure. Hva det du skal gjøre? For eksempel hos meg så står det les bøker om temaet. Det står spør om hjelp. Det står ta deg en pause. Det står ta ikke beslutninger når du i stress. Så forvente at det skal bli utfordrende. Og vite hva du skal gjøre, hvilken action for av og til. Så litt kortslutning her oppe, og så går vi ned. Mange som spør meg også om dette, ok, hvor bruker du tida når du starter? Og hvis du i fast jobb enda for eksempel, hvor bruker du tida? Og jeg sier bare, lær deg å få kunder først. Lær deg salg først, fra dag 1. Ikke vent på at du ferdig utdannet, du blir aldri ferdig utdannet. Altså, lær deg å selge produktet ditt, for det handler om å være gründer. Det handler om å lære seg å selge deg og produktet ditt. Fordi at hvis du ikke kan selge, så har du bare en veldig dyr hobby. Så jeg ville også satt av en gitt tid hver eneste dag, for eksempel 90 minutter til drømmen din uansett. Så når du kommer hjem fra jobb, gled deg til å gjøre de 90 minuttene til jobben din. Og spør deg, hvordan skal jeg hente de 90 minuttene? Du aner ikke dagen min hvor travel er. Vel, du må investere først, ikke sant? Du må investere først, også hvis du har en full jobb. Så det å sette ned 90 minutter, der 90 minutter til drømmene, selv om du har små barn. Jeg har sett det vært gjort. Jeg har sett Marianne for eksempel lage et online-kurs med full jobb, 2 små barn, så TV, nei, gikk jo i bursdager, nei, jeg gjorde det. Jeg startet også, eller det vil si, det gjorde jeg jo ikke, jeg hoppet rett i dette, men jeg hadde 2 små barn, jeg hadde en mann som ikke bodde sammen med meg, så jeg var alene mamma. Det var jo ikke tid, men det når jeg begynte å sette av 90 minutter og gjøre 3 action mot businessen min hver eneste dag, så skjedde det magiske ting. Men jeg satt ikke og lurte på hva jeg skulle gjøre. Jeg visste på forhånd, jeg satt meg ned, jeg hadde en plan, ok, her 90 jeg skal gjøre på 90 dager, jeg brøt ned i 30 dager, så hva jeg skal gjøre på ukesmåned, så jeg gikk ikke inn på nettet, og så bare, jeg lurer på hva de andre driver på med. Vær fokusert, bruk tida di smart, og sett uforstyrret, uten plingelyder. Jeg satt og startet min business fra dette rommet som jeg sitter her nede nå i Frankrike, og jeg startet businessen fra dette rommet, og jeg hadde 2 små unger, og der lærte jeg ungene å se på at tegne klokka på døra, at her var ferdig, da var mine 90 minutter over, eller 50 minutter, jeg kom ut hver 50. minutt, så da det over, så da sjekket de klokka, ok, hva tid da mamma kommer ut, for jeg skulle sitte uten forstyrrelser. Så det er det krevende absolutely.
En annen ting som jeg ser når du starter, folk bare liksom bare, skal jeg være på Instagram, skal jeg være på Facebook, skal jeg være på LinkedIn, så bare, det spiller ingen rolle, men bli god på plukk den plattform hvor du liker å være. Instagram rått for tida, absolutely. Hvis du hater å ta bilder, så don't go there. Hvis du liker å være på film i stedet og synes det lettere, så hiv det på Facebook, ikke sant? Jeg tror LinkedIn kommer til å bli enda større og bedre nå når de får god på annonser, og flere som kommer til å være der, og kanskje våkner Facebook med noe helt vilt crazy, ikke sant? Men du kan ikke drive og hoppe fra en ting til en annen til hva som er populært. Bli god på en plattform og begynne å connecte. Altså hvis du hørte sist podcasten, hva som kommer til trenden, så trenger du ikke veldig mange for å ha en business og tjene 1 million. Altså, du kan tjene 1 million kroner med bare 1000 følgere. Det er ikke tull. Ikke sant? Du trenger ikke 10 000 følgere i det hele tatt. Du trenger noen få stykker som du gir mye til. Altså du har en connection, og som du snakker til. Og lær deg sosiale medier, ikke sant? For skal du ha kunder i 2020, så er det et must å være der. Det er det salg handler om. Så lær deg sosiale medier, lær deg salg. Og for all del, jeg hører folk si at de ikke liker å selge. Dropp den attituden. Altså, salg må man ha. Alle businesser er avhengige av salg. Amazon går ikke rundt og selger bare, det er så kjipt å selge bøker, fordi at da må vi være en sleip selger. Nei, slutt å tenke sånn, ikke sant? Du hjelper folk med noe de vil ha. Salg er å hjelpe. Og særlig hvis du gir verdi, så er salg ekte, og det er gøy, fordi at du får hjelpe noen andre til et bedre liv. Så dropp den der, det salg er ekkelt, jeg vil ikke være selgende. Salg er viktig for alle bedrifter, og uten det så er det bare hobbyer. Så hvor skal du starte? Du må starte med beslutninger, og slutte å vingle fram og tilbake, og lære deg å ta action, ta raske beslutninger, også på hvilken plattform, sosiale medieplattform du skal være. Få deg accountability partner, og har du anledning, så begynn i en mastermind. Mastermind er virkelig den plassen jeg skulle bare ønske jeg startet mye tidligere. Jeg hadde spart meg år, og du vet jeg elsker mastermind, og har du lyst til å sjekke ut vår, så gå inn på grysynding.no/mastermind, fordi at vi har 2 plasser i ledig for 2020, så kanskje er den din. Så hiv deg med, sjekk det ut grysynding.no/mastermind, og hvis du ennå ikke tatt beslutninger, så vil jeg bare si til deg, det går, jeg tror det er noe av det som jeg synes er vondest i verden, det å se at folk går med samme drømmen om å flytte til Frankrike, eller få seg barn, eller starte sin egen business, eller de går og drømmer. Og så går nå årene, og så går man på slip, plutselig er det året blitt mange år. Og jeg sier bare, hopp i ting og lær ting i prosessen. Det er veldig sjelden du hører folk si at de angrer på ting de gjorde. Folk angrer på ting de ikke gjorde. Så det verste som kan skje er at du lærer noe i prosessen. Men det å gå og surre rundt og si bare, ja, det hadde vært fint, det gjør det at man dør litt hen, spør du meg. Man visner i hvert fall litt grann. Så ikke visne lenger. Ta og hopp i det. Lær og vær glad i å gjøre feil, for at det er de feilene som gjør deg bedre. Så jeg vil bare inspirere deg nå til hvor starter du alle endringer ved å ta en beslutning. Det er ikke snart, det er nå. Jeg skal slutte å prøve, jeg skal slutte å teste, jeg skal ta en beslutning. Dette er min drøm, her er det jeg skal gjøre. Jeg har bestemt meg. Når du har bestemt deg, så er jeg veddet på det. Ingen som kan stoppe deg heller. Og når du møter motstand, så vær klar over, der kom den motstand. Jeg skjønner ikke hvorfor folk er så overrasket at ting ikke er enkelt. Det er ingenting som er verdt å kjempe for her i verden, som kommer rekende på i fjøl. All type vekst, all type suksess, all type mestring, altså livet er bedre. Livet er godt når du får bryne deg litt grann. Altså, uten de nedturene, så har man ikke de oppturene. Et sånn her liv vil vi jo ikke ha. Vi kjeder oss ihjel, og så visner vi. Du vil ha de nedturene. Vil du gjøre de kortest mulig? Halleluja, sier jeg til deg. Absolutt.
Men å tro at det ikke kommer, det bare tull. Så å vite hvilken action du skal ta action. Skal du vite alle action? Nei, vit bare de 3 første. Og så gjør du de, og så finner du de 3 neste, og så gjør du de, og så tar du action, og så tar du action, og så tar du action. Og så spør du om hjelp. Og trenger du hjelp etter meg, gå inn på grysynding.no /231, så finner du linken til å møte meg. Ok, vi høres igjen i neste uke. Jeg håper du følger meg på IG denne uka, eller på stories på Facebook. For vet du hva? Jeg å møte min mentor, Brenn Bouchard. Jeg å møte mastermind-jentene mine, som heter Laura og Susie og Ruth. Så vi har et møte i Miami. Deretter det Brenn Bouchard, det Jenna Kutcher, det Rachel Hollis, og deretter igjen så jeg videre til Washington. Fordi jeg vet at når jeg skal gå gjennom et nytt marked, når jeg skal bli enda bedre på det norske markedet, når jeg skal ansette, når jeg skal vokse, så må jeg ha hjelp. Så dette min få sabla mye hjelpmåned, og så det action fra 7. februar. Så ha deg en plan, execute. Og ikke vente deg nok kunnskap. Det bare å ta action. Vet du noen gang om det var riktig action eller ikke? Nei, men det du gjør, det å lære. Ta 1 steg fremover, kanskje må du ta 2 tilbake, men det læring i prosessen. Og så vet du i hvert fall at du gikk feil vei. Med det sier jeg, følg meg på Instagram, og har du lyst til å vite mer om Mastermind, gå på grysynding.no /mastermind. Mus, ses i neste uke.